Jeg er veldig glad i Glimt av min far. Boken er en skarp, men kjærlig disseksjon av meg. Av menneskebildet, av livet mitt, av handlingene mine, verdiene mine. Så Aksel blir på en måte en slags Sankt Peter, som undersøker om Per skal få slippe inn i himmelen. Og svaret er... Så lett å svare på. Det har vært en vanskelig bok å lage det her. Du har jo rømt og drukket deg full og stukket av og nektet å prate med meg. Og laget skandaler på nakenstrender og fotballbane og flyplasser. Ja, det er mye å glede seg til. Så det er jo en bok med mange frekke fortellinger og litt slemme spørsmål. Men alle disse fortellingene og spørsmål og svarene synes jo jeg lager en større fortelling om det. Som sier at du er spesiell, ikke på grunn av de sterke meningene dine, men du er veldig... Snill. Veldig opptatt av at andre mennesker skal ha det bra. Altså, jeg slipper inn. Du gjør nok det. Det er bra.